Hva sa du? Snakk om moren min, ikke sant? Din feite hore! Hæ? Du er så snill, ikke skal du gå! Mamma! Hør da, jeg dreper deg! Nei, ikke gråt! Ikke gråt! Vær så snill, unnskyld! Jeg sverger, jeg dreper deg! Vær så snill! Hør da! Jeg dreper deg! Unnskyld, du kan få sparken i gangen min! Bare vær så snill, du må være! Jeg lover aldri å snakke om moren din igjen! Kom her, kom her, kom her! Kom her! Gå ned, kyss skoen min, kyss skoen min! Kyss skoen min, sa jeg! Kyss skoen min! Ikke lover du å sparke meg! Kyss skoen min, sa jeg! Du feite hore! Unnskyld, au, au! Hva? Au! Hva sa du? Jeg lover ikke å kalle feite hore, ta sparken i gangen min! Lover meg, au! Rai! Aldri!